Velkommen. Takk. Jeg kunne godt tenke meg å bli Fordel Plus-kunde. Hva må jeg gjøre da? Har du en brukskonto? Ja. Da har du kanskje nettbank og kort også da? Ja da, begge deler. Har du boliglån? Ja. Hva med sparing? Jo da, jeg har fastrøkk hver måned. Vet du hva? Nå har du blitt Fordel Plus-kunde. Samle banktjenestene hos Nordea og få gode råd og gode priser.